I dag så skal vi se nærmere på en av de mest tradisjonsrike drikkene som faktisk stammer fra mjøden i vikingtiden, nemlig øl. Da har jeg tatt med meg ingrediensene her. Dette er malt. Dette er malt? Dette er rett og slett. Så dette... Dette er altså malt. Ja, og den skal oppi her. Ok. Veldig mye malt. Nå skal denne ligge og kose seg i 70 minutter. Da har det gått 70 minutter. Ja. Og nå skal den oppi... Nå tar vi hele mesken. Kanskje jeg kan få prøve? Ja, du kan prøve, du. Ja, så kan vi kanskje få... Her var det denne skulle nå. Oppi en bøtte. Oppi den. Sånn, ja. Da har vi kokt opp vørteren, som vi så tidligere. Vi har tilsatt humle og gjær. Okay. Jeg gleder meg til å få en liten smak, kjenner jeg. Ja. Og da er det bare å vri på den toppen her, rett og slett. Se her, ja. Den kommer, allerede. Den begynner å komme litt. Ja, en bare. Ja, ja. Sånn, da fikk vi liten. Og nå gleder jeg meg til å prøve å smake på den. Altså, selve tappeprosessen kan være litt vrige. Ja. Du kan også legge gjæringskaret på gulvet og fortsette tappeprosessen. Ja, vi kan tappe det fra tak. Du kan tappe det fra tak. Du kan tappe det fra gulv, og du kan tappe det fra vekk. Kan man slappe litt av? Det går jo kanskje greit, det. Å, yes! Du smaker litt, er det lov? Tusen takk. Ja, men ikke alt som smaker best fra flasket. Ok. Her smaker det godt. Hvordan det smaker, det kan vi jo komme tilbake til ved en senere anledning. Men det vi kan si på spørsmålet, kan man brygge øl hjemme? Det kan du vel.